heter Stephanie Kindahl och min häst Simon är som jag har haft i drygt ett halvår, lite mer än ett halvår. Han är väl 10-11, vet inte riktigt det. Och på marken så är han jätteduktig och lyssnar och är jättelyhörd och allting. Sen när man ska rida och så blir han lätt uppstressad och vill gärna springa ifrån sina problem. Jag tror han tycker det är jobbigt. Det är ju jobbigare för hästen, tror jag, att gå lugnare än att få gå fort och gå hur han vill, än att behöva lyssna på den som sitter på och uppfylla alla ryttarens krav. Jag vet att han gör inget dumt, det är bara att han vill gärna... Han har bråttom helt enkelt, så vill han gärna springa ifrån. Man har väl ramlat av några gånger och sådär, men det är väl jag som har klantat till mig lite och så här. Man åker av lite då och då. Båda vi två tycker det är roligt att hoppa. Sen rider vi ut i skogen och vi rider väl lite, rider lite lektioner ibland, lite västernlektioner för min ridlärare. Och då så brukar vi träna på just det här att han ska lugna ner sig. Även att han ska kunna gå lugnt även i galoppen och inte försöka springa, bara springa och springa ifrån. Fast vi håller mest på med hoppning. Til tross for at Stephanie er rolig, hisser Simon seg mer og mer opp, spesielt etter litt galopp. Hva som er den opprinnelige årsaken til hans reaksjoner til tøyletrykket er vanskelig å si, siden han har hatt dette problemet lenge før Stephanie kjøpte ham. Jeg tømmekjører Simon for å finne ut hvordan han reagerer på bare tøyletrykket. Jeg vil at Simon skal skritte rolig. I stedet for å ta tak i begge tøylene for å si til Simon at han ikke skal trave, ber jeg han om å gjøre flere små vendinger. Hesten finner selv ut at han må holde seg i skritt for å balansere seg i svingene. Selv med dette lette trykket overbøyer han nakken. Han gjør det han har lært, å vike for trykket ved å trekke mulen bakover. Når jeg strammer tøylene for å be ham om å stoppe, krummer han derfor halsen enda mer. Han forstår ikke hva jeg ber han om. Det vil ikke hjelpe å øke trykket, for det er ingen tvil om at hesten reagerer på tøylene. Jeg holder et konstant trykk og venter på at Simon selv skal finne ut av dette. At hesten ikke har lært å vike bakover for tøyletrykk, kommer enda tydeligere frem når jeg ber han om å rygge. Han blir svært frustrert når han ikke får den forventede ettergiften når han bøyer nakken. Jeg gir han god tid til å finne løsningen, og venter på at han skal begynne å skifte vekten bakover, men Simon klarer ikke å finne ut hva han skal gjøre for å få ettergift. Det er tydelig at Simon ikke ser noen forbindelse mellom tøyletrykk og det å gå bakover. Jeg må derfor finne en annen måte å forklare for ham hva jeg mener. Jeg begynner med å legge et lett trykk på bittet, akkurat nok til at han reagerer. Deretter gir jeg ham et øyeblikk til å tenke før jeg trykker på forparten hans. Simon vet at dette trykket betyr at han skal gå bakover, og med en gang han gjør det, får han ettergift både fra tøylen og fra trykket på forparten. Trykket på forparten virker som en forklaring på hva tøyletrykket betyr. Etter hvert vil hesten oppdage sammenhengen med at han får ettergift fra tøylen ved å gå bakover, og man vil ikke lenger trenge å hjelpe ham med det andre signalet. Det er derfor viktig at man alltid venter litt med å legge på det andre signalet, slik at hesten får litt tid til å tenke etter hva han skal gjøre. I Simons tilfelle vil det ta mange repetisjoner, fordi han allerede har lært at tøyletrykket betyr noe annet, og som kjent er gammel vane vond å vende.